Basil. Hvem? Og fyren. Hun er bit forbi. Han heter Basil. Ok, han jeg spiller med? Nei, han som du nettopp bit forbi. Basil? Ja. Og det tror jeg var mannen din. Mannen min? Ja, du heter Justine. Ok, du skal inn hit. Ja, tror jeg. Nei. Ikke hit? Nei, han vil si ja. Hit? Ja, du skal hente en sånn her spake. Du må bite. Skal jeg tenke meg nett på? Nei, du åpner døra her, så går du bare gjennom. Okay. Men ikke glem å lukke døra etter deg også. Ikke glem å lukke, ok, det skal jeg huske. Lukke døra. Der ja, lukk fort. Spring over. Hvor skal du? Høyre. Høyre, dit. Der, ja. Der frem. Venstre. Du må hente en sånn her greie. Og så skal jeg... Hente den der, den som ligger på bordet der. Den jeg løfter den opp. Hæ? Løfter den opp, så må du bære den med deg til det andre rommet. Ok. Fort. Dit inn. Ja, andre siden. Ja. Dit? Nei, fortsett, der du... Hvorfor kan jeg inn den lyden? Kom igjen! Spring tilbake! Tilbake! Så til venstre, så må du åpne døra. Venstre? Ja, venstre. Så åpner du opp døra der. Åh! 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 Åh!